Havvind skal bli Norges nye gullgruve. Olje- og energiminister Tina Bru la i dag fram regjeringens strategi for utbygging av flytende havvind på norsk sokkel. Absolutt store investeringer. Litt ulike type felt med litt ulike type teknologi. Her på Utsira så er det jo best egnet for såkalt flytende havvind, som er kanskje det Norge også har størst mulighet på sånn industrielt. Jeg ser jo på dette som en måte til å bygge ny industri i Norge, skape flere jobber. Og på sørlig Nordsjø så er det mer tilpasset såkalt bunnfast havvind, som er noe litt annet. Trenger kanskje ikke støtte på samme måte som det flytende havvind trenger. Men begge deler er Norge godt rigget til å være med på og utvikle videre. Feltene Utsira Nord og sørlig Nordsjø 2 er allerede lagt ut. Bru tror havvind langs norskekysten vil være svært attraktivt i fremtiden. Hvilke muligheter ser du for deg for den lokale industrien her, som allerede er store på både olje, gass, subsea, den type næring? De er supergodt posisjonert. Det maritime miljøet her i Haugesund, kunnskapen i olje og gass, verftene, det man holder på med her, er veldig godt rigget. Det er derfor vi er i Haugesund hver gang vi snakker om havvind, fordi at det her det store miljøet er, og mange aktører holder til her og har store planer. Det er så kjekt å være i Haugesund. Jeg var her i fjor for akkurat et år siden, og da åpnet vi to områder for å utvikle havvind. I dag er vi tilbake for å legge frem det som blir rammeverket for hvordan dette kan skje. Og det er så hyggelig å møte en offensiv, gira industri som bare ser svære muligheter. Vindmølleutbygging har skapt store konflikter på land. Bru påpeker at det i fremtiden er viktig å ha tettere dialog med berørte grupper, og når det bygges til havs. Det vi er nødt til å passe på når vi nå skal utvikle dette, er jo at vi har mange brukere av havet i Norge. Ikke minst fiskeriinteressene er viktig å ta vare på. Vi må finne en måte å leve side om side på. Det tror jeg vi skal få til. Men i det store bildet globalt, så vet vi at vi må nå noen ganske krevende klimamål. Veien for å få til det er å bygge mer fornybar energi. Og da kommer vi til å trenge at vi utvikler også flytende havvind, ikke bare i Norge, men globalt. Og da mener jeg at Norge har en kompetanse, vi har folka, vi har vilja til å få til det på en god måte. Bare noen kilometer unna dagens havvindkonferanse på Maritim forbereder vindkraftmotstandere seg på å markere sin motstand mot planene som er i Tysvær. Deres budskap til ministeren er krystallklart. Budskapet er først og fremst å gjøre oppmerksom på konsekvensene av å få vindturbinene inn på seg når det gjelder helse, og at det ikke er gjort den helsekonsekvensutredningen som skulle ha vært gjort, og som Tysvær kommune har forlangt. Og det avviser Olje- og energidepartementet, men det er kommunen som kan kreve det, og som krever det. I tillegg så vil det bli tatt opp at det ble stoppet et par vindkraftverk på lenger sør, og med begrunnelse som de burde ha brukt her i Tysvær. Altså det er faktisk sånn at det overgrepet her i Tysvær er mye verre enn på mange andre plasser, og at det egentlig er helt hårreisende at de tillater de bygd. Så her vil en rett og slett bare ikke ha det? Nei, her er det mange som ikke vil ha det, og motstanden blir bare større og større. Dessverre så er det jo fundamenter og sånt bygd ferdig, både her på Gismarvik og inne i Hervik. Og så de er jo på vei til å komme, men vi har jo ikke gitt opp, så vi holder på. Jeg har veldig forståelse for det. Jeg skjønner at mange ikke syns noe om det. Jeg er derfor opptatt av at vi faktisk strammet inn politikken, at vi nå skal ta mer hensyn til natur, ta mer hensyn til naboer, ha bedre lokale prosesser for å prøve å unngå de store konfliktene vi har sett de siste årene. Er det mindre problematisk å bygge ut til havs? Det går kanskje an å tenke at det er det, men jeg tror ikke vi må lure oss selv til at det er veldig, veldig mye enklere, og at ikke de samme utfordringene kan oppstå der. Derfor har vi også i dag sagt at vi skal sette ned et samarbeidsforum, hvor vi skal samle ulike interesser, ulike stemmer, ha diskusjoner, lære og forsøke å dempe konfliktene før de oppstår, sånn at vi får en trinnvis og god utvikling av havvind i Norge, og at ikke vi turer for fort fram.